Ja, da vi tilbake til del 3 i kapitlet om oppvekstmiljø. Vi så i forrige leksjon, vi avsluttet denne leksjonen med et forskningsresultat utifra professor Lackman-Sam. Han har sett på fire ulike typer av innvandrere i forhold til hvordan de integrerte seg i det nye samfunnet. Det var en gruppe der som utmerket seg mer enn de andre i forhold til tilpasning til samfunnet, i forhold til opplevelse av selvtillit og fungering i samfunnet ellers. Integrering, det handler om gjensidig tilpasning. Og ikke at det er en gruppe som skal tilpasse seg av de andre gruppa, men helst at de gjensidig tilpasser seg hverandre og gir rom for hverandre. Offentlige myndigheter ønsker jo å integrere innvandrere, og det har jo skjedd mer eller mindre vellykka. For mange så har integreringen fungert veldig godt, mens i andre miljø så har det ikke vært så vellykka som en skulle ønske. Med resultater etter forskningen til Lackman-Sam i bakhodet, så ser vi hvor viktig det er at innvandrere må få ivareta sin egen kultur, samtidig som de tar del i det norske samfunnet på lik linje med oss. En vellykket integreringspolitikk bidrar til å skape et sosialt samhold i samfunnet, mellom ulike grupper, deltakelse i arbeidslivet, stabilitet i samfunnet. Stabiliteten der er veldig viktig. Vi ser jo eksempler på det i Europa, at stabiliteten ikke er på det beste. Og det kan jo være et tegn på at integreringspolitikken i det landet ikke har vært så vellykka som man skulle ha ønska. Det at en vellykka integreringspolitikk bidrar også til å skape en følelse av tilhørighet, både innad i den innvandrergruppa som en tilhører, den kulturen som en tilhører, men også til den gruppa som en har flytta inn til, den kulturen der majoriteten av folket tilhører. Sammen så tror jeg dette vil skape lojalitet, og en lojalitet til sin gruppe, men ikke minst den gruppa eller den kulturen der han har kommet og vært en ny. Og det tror jeg er veldig viktig, at en føler den lojaliteten, kanskje begge veier. Et fargerikt fellesskap er et begrep som er velbruket og kanskje litt utslitt. Men en ulik kulturell og religiøs bakgrunn kan være en ressurs, og det at vi har et mangfold, at vi har et mangfold både i forhold til språk og kunnskaper. Nå er det veldig viktig i dagens samfunn å beherske mange språk. Det er viktig å ha kunnskaper og innsikt i flere kulturer. Og i en globalisert verden så har blitt det stadig viktigere. Verdier og holdninger, altså det å ha det at vi har ulike verdier og holdninger, det tror jeg også er viktig. Det kan være en utfordring, men det kan også være en ressurs. Jeg tenker i forhold til innenfor helse og omsorg, så kan vi se litt på fra enkelte kulturer hvilke holdninger de har til enkelte har til eldre. Og det er noe som vi kanskje har mistet i vår moderne verden i Norge. Så
som kanskje vi har vært flinkere til, og som kanskje i enkelte kulturer så har de fortsatt står verdiene til eldre mye høyere i kurs enn det som er i dag i det norske samfunnet, kanskje. Og er det sånn, så har vi en del å lære av andre kulturer. I tillegg så er det et mangfold av tradisjoner og ulike kulturuttrykk. Her kan være en ressurs i samfunnet vårt, at vi blir kjent med og tar del i andres tradisjoner og kulturer, samtidig som at vi kan være med å prege andre med vår kultur. I tillegg så har jo de som er innvandret til Norge på ulike måter, de har også sine egne personlige egenskaper. Det kan være snakk om utdanning, annen erfaring, og det her er ting som er viktig å ta vare på, og ikke bare skubbe under teppet. Beklager. Med tanke på at dere skal en dag arbeide i skole, barnehage, SFO eller i andre institusjoner der du skal arbeide med folk, så kan det også være greit at vi tenker på det at innvandrerunger og unge, de har andre skikker, merkedager, høytider, de har andre mattradisjoner, og alt det der kan være en spennende ressurs å ta i bruk i arbeidet, i det daglige arbeidet med barn og unge i de ulike institusjonene. De kan andre danser, de kan andre sanger, andre leker, de har andre eventyr, rim og regler, som kan være veldig spennende å få leke og danse og dramatisere i våre egne barnehager, for eksempel. Ved å trekke fram likheter mellom de ulike kulturene og ulikheter samtidig, det tror jeg er veldig viktig. Og det å ufarliggjøre forskjellige måter å vise kulturer på og tradisjoner på kan være med på å skape gode flerkulturelle miljø. Og det tror jeg også er viktig i forhold til det her med at vi, hver enkelt kultur ikke skal bli fremmedgjort. Viktig med åpenhet. Og bli kjent med hverandre sine styrker og svakheter. Internasjonalisering er viktig i mange skoler, og det er viktig i forhold til å skape forståelse på tvers av kultur, landegrenser, samarbeid på tvers av. Og så er det ikke minst viktig på grunn av det å skape toleranse og respekt for ulike grupper. Skoler og barnehager er viktige arenaer for overføring av kultur og utvikling av kultur. Dere skal ut i arbeid på en arena der barn og unge møtes på tvers av kulturer. Da er det viktig å skape gode grobunner for samarbeid og forståelse. Ulik religion og ulik kultur, det er med på å styrke og inspirere undervisningen. Det kan være med på det. Det kan være med å skape lyst og forståelse for nasjonalt samarbeid og internasjonalt samarbeid. Alle religioner bygger på en viktig etisk norm, nemlig den gylne regel på en eller annen slags måte.
Toleranse og respekt står det i lovene som skole og barnehage er tufta på. Der står det at toleranse og respekt skal prege de virksomhetene. Så vi har en jobb å gjøre som er viktig. Nå har jeg lyst til å presentere dere for en kar, en franske, som heter Pierre Bourdieu. Han sier at vår kompetanse og kunnskaper og erfaringer de kan omsettes til en positiv ressurs, eller det han kan kalle for kapital. Kapital kan være av økonomisk art, men like viktig mener han da, det er sosial empati, sosiale evner. Og ikke ens det med kulturen vår, og religionen vår og tradisjonen vår er viktige ressurser og utgjør en viktig del av vår menneskelige kapital. Han sier at det er viktig at vår egen og andres kapital får komme fram. Og der har vi en veldig viktig rolle som arbeider i barnehage og skole. Det er å få løfte fram hver enkelt sin styrke, hver enkelt sin kapital, hver enkelt sin erfaring, og det vi kan være med på å styrke hverandre på. Så din oppgave som barne- og ungdomsarbeider blir å finne barn og unges kapital. Det å kunne utnytte den kapitalen som en positiv ressurs. Det handler om å gjøre hverandre gode. Da, ja, jeg må ta med det siste der. Hvis vi som barne- og ungdomsarbeidere, vi som medmennesker ikke er flinke til å utvikle klager. Det var en melding fra en av elevene mine, men vi tar den etterpå. I verste fall så kan vi risikere at barnet blir tilbaketrukket og får dårlig selvtillit hvis vi heller bidrar til å undertrykke barns kapital. Hvis vi ikke utnytter den kapitalen som en positiv ressurs, det vil si at vi viser den enkelte unge at vi står ikke for noe spesielt positivt. Det gjør at barnet kan bli tilbaketrukket og få dårlig selvtillit. Da kan dere få tenke og gruble litt på det her. Hva er din kulturelle kapital som barne- og ungdomsarbeider? Hva er din kulturelle kapital? Altså, hva er det, hva har du i boende, så hva er det, hva er det som er viktig, som du kan, fra din egen kultur, og som kan være positivt i forhold til det å være barne- og ungdomsarbeider, og det du kan utnytte. Og hvordan kan du bruke din kulturelle kapital i det daglige arbeidet som barne- og ungdomsarbeider? Det er ting vi skal snakke om når vi kommer på skole. I tillegg så vil jeg bare introdusere dere den oppgaven som kommer på neste side her. Der skal vi se. Hvordan kan vi se på barn og unges ansattes ulike kulturelle og religiøse bakgrunn som en ressurs, ikke som et problem i skole og barnehage, og så videre. Lag en presentasjon om hvordan du kan legge opp arbeidet i en skole, barnehage, skolefritidsordning eller fritidsklubb, der du viser at barn, unge og ansattes ulike bakgrunn kan være en ressurs. Vis faglige begrunnelser og vis praktiske eksempler. Her er det viktig at du tar med både barn og ansattes ulike bakgrunn. Bruk en didaktisk modell for planlegging av en didaktisk planleggingsmodell og presentere det her via for eksempel PowerPoint, Prezi, Moviemaker eller noe annet, og vise konkrete eksempler via et rollespill hvordan du tenker.